AEG I full gang, og vi tok en prat med noen på stevneplassen. En som storkoser seg på stevne Malin Betten Hansen og hesten hennes Ulrik. Fortell meg, hvordan det å være på AEG igjen? Det kjempegøy. Jeg har sett frem til det her veldig lenge nå. Du hadde jo en fantastisk opplevelse her i fjor. Ja, det var gøy. Hva tenker du om det i år nå da? Nei, jeg håper på, eller jeg satt jo på å gjøre det, eller at jeg gjør det like bra som i fjor. Men det jo små marginer. Er dere i form? Han virket veldig fin nå. Han har hatt fri ganske lenge nå. Så han gikk en liten klasse i dag for å bare komme i gang. Så. Og du synes det funket bra? Ja, han var kjempe. Og Malin har planene klare for konkurransen. Nei, jeg håper på å være i toppen i noen klasser. Det jo derfor vi her. Også publikum har tatt turen til Stokke. Vi snakket med fire unge jenter. De har mange grunner for å være på AEG. Fordi det kjempegøy. Og så det veldig spennende å se på forskjellige ritter i forskjellige klasser. Og så det veldig fine butikker her. Hestebutikker. Men hva det som mest spennende å se på her da? Hestene sprang. Ja, og sprang. Nei, det sur. Og så mountain games. Ja, og mountain games. Har dere noen spesielle folk dere heier på? Ja, Tony. Julie, nei, Marna Rura Våge. Og Tony. Hans. Og Johan. Og Johan Sebastian Gulliksen. Og de Gulliksen-folka. Ja, Gulliksen. Ja. Så dere heier mest på de norske? Ja, ikke på de dumme utenfor. Nei, men Jur Freeling, ja. han er flink. Ja. Han er litt kul. Ja. Ja. Han kommer jo på andre plass i OL. Da er han litt flink. Ja. Men skal dere handle noe her da? Ja. Hva er det dere skal handle da? Hesting. Ridestøvler. Hjelmer. Jeg skal handle hestejakke. Hestejakke? Ja. Ikke jakke til hesten vel? Nei, ridejakke. Ah. Både håpefulle ryttere og publikum er allerede på plass, og utover uka blir det enda mer aktivitet her i Stokke.